Regel nummer 1. Vis respekt. Vær en god venn. Regel nummer 2. Hjelp noen hvis de trenger det. Regel nummer 3. Spre glede. Og slik skal vi oppnå et bedre klassemiljø enn noen gang. Rykter. Ingenting er sant, men alle tror på dem. Forteller du en sannhet, blir det til løgn. Venner blir til fiender. Uskyldige til skyldige. Skolen til et åsted. For rykter skal spres, og regler til å brytes. Get chipped like cicados in a wave through the hood, now sounding like vibrato. Why you eat bread with avocado? We be trying to die shells before I land in our tomato. Singing all my sorrows on Apollo. I've been trying to pave the way, but they didn't tell me it was potto. America ain't dreaming, they been skimming when the birth of a nation came from black. We all know it's black, black genius. Everybody love the culture, they be black by convention.